President, ifølge oppslag i flere medier vil omleggingen av barnehagefinansiering fra 2011 ramme en rekke kommuner meget hardt. Sarpsborg kommune vil ifølge Aftenposten tape 11 millioner kroner per år på grunn av fordelingsnøklene som avhenger av andel med høyere utdanning i kommunen. Dette vil ramme hele Østfold hardt. Jeg kan ikke se for meg at dette er gjennomtenkt av regjeringen, sier Arbeiderpartiordføreren i Sarpsborg. Mener statsråden at disse nye kriteriene er objektive og riktige for utfordringene Kommune-Norge står overfor? Statsråd Navarsete. Fra 2011 blir de øremerkede tilskuddet til barnehage innlemmet i rammetilskuddet til kommunene og blir en del av inntektssystemet. Dette har hele tiden vært planen når full barnehagedekning var oppnådd. Det er ikke slik at det er en sammenheng mellom kriterier i inntektssystemet og retten til barnehageplass. Rett til barnehageplass gjelder for alle barn, uavhengig av til dømes utdanningsnivået til foreldre. Kostnadsnøkkelen i inntektssystemet er sett sammen av kriterium som bidrar til å forklare hvorfor de faktiske kostnadene varierer mellom kommuner. Føremålet er å beskrive situasjonen i kommunene mest mulig slik den faktisk er, ikke hvordan vi skulle ønske at den var. Delkostnadsnøkkelen for barnehage er utformet etter de samme prinsippene som delkostnadsnøklene på de andre sektorene i inntektssystemet. Det viktigste kriteriet for fordeling av midlene til barnehage er selvsagt tallet på barn i kommunen. Men full barnehagedekning er ikke det samme i alle kommuner. Analyser viser at tallet på barn uten kontantstøtte og utdanningsnivået i befolkningen påvirker etterspørselen. Statistisk sett er det en sammenheng mellom utdanningsnivået i befolkningen og etterspørselen etter barnehageplass. I kommuner med høyere utdanningsnivå er etterspørselen etter barnehage høyere, og dermed også kommunene sine utgifter til barnehage. Hvis vi ikke hadde tatt med utdanningskriterier i kostnadsnøkkelen, ville vi ikke greid å fange opp variasjonene i etterspørselen mellom kommuner på en like god måte. Kommuner med høy etterspørsel etter barnehageplasser ville få for lite penger til å dekke behovet for barnehageplass, mens kommuner med lav etterspørsel ville få for mye. Dekningsgraden varierer til dømes fra 83,4% i Sarpsborg til 89,1% i Bærum. Tallet det vært vist til for mellom annet Sarpsborg viser ikke til fordelingsvirkningene av innlemmingen, men hvor mye mer kommunen ville fått hvis midlene var fordelt med et likt beløp per innbygger. Å fordele tilskuddet med et likt beløp per innbygger har aldri vært et alternativ. Å fordele midlene til barnehager på den måten vil bety at kommuner der en relativt høy andel av innbyggerne er i barnehagealder, ville få like mye tilskudd som kommuner med en relativt lav andel av innbyggerne i barnehagealder. Den kommunen med høgst andel av innbyggerne i aldersgruppa 3 til 5 år har om lag 4 ganger så høy andel som den kommunen med lavest andel. Dersom disse kommunene får like mye tilskudd, vil de ikke ha like forutsetninger for å gi et godt barnehagetilbud, og det er derfor viktig å ha kriterium som på en best mulig måte fanger opp at behovet og kostnaden varierer til dels mye mellom norske kommuner. Den delkostnadsnøkkelen for barnehager som er lagt til grunn i inntektssystemet fra 2011, er den modellen som best beskriver barnehagesektoren i dag. Det har vært store endringer i sektoren de siste årene, og vi vil derfor følge situasjonen nøye og vurdere delkostnadsnøkkelen for barnehage igjen allerede neste år. Representanten Pettersen til oppfølging. President, jeg vil takke statsråden for svaret, selv om jeg ikke tror veldig mange lokalpolitikere over det ganske land ble beroliget av det. Statsråden brukte nå drøyt 3 minutter på å forklare utfordringen, og statssekretæren forsøkte i Dagsnytt 18 sist tirsdag å gjøre det samme. Men president, med respekt for det som ble sagt, så tror jeg heller ingen der ble veldig mye klokere i forhold til de utfordringene som nå rammer en rekke kommuner. Og disse kriteriene som legges til grunn er jo faktisk en dobbelt straff for kommuner med lave skatteinntekter i utgangspunktet. President, jeg vil derfor spørre statsråden, er det slik at en omlegging som straffer 393 kommuner, ifølge Kommunal Rapport,
kan være utformet for å møte kommunenes utfordringer med stadig økt etterspørsel etter gode barnehageplasser? Statsråd Navarsete. Tali som det har vært vist til i media, hentet fra KS sin prognosemodell, der en ser på størrelse på trekk og tillegg som følge av hvert enkelt kriterium i forhold til om tilskottet var likt fordelt per innbygger. Det er en beregningsteknisk illustrasjon på hvordan utgiftsutjevningen virker, ved at en først beregner et innbyggertilskott fordelt likt, og deretter fordeler midler gjennom utgiftsutjevningen. Jeg tror det er stort flertall i denne sal for at vi skal ha en utgiftsutjamning som spegler det reelle kostnadsnivået i den enkelte kommune. Og det ville jo vært veldig rart hvis kommuner som har lite etterspørsel etter barnehageplass, skulle ha like stor overføring til barnehager som de som har høy etterspørnad. Og det er nett den forskjellen dette kriteriet er ment å speile, og har ingenting med retten til barnehageplass å gjøre for ungene. Representanten Pettersen til oppfølging. Jeg takker igjen for svaret. I går offentliggjorde NRK tall der halvparten av ordførerne sa at økonomien i egen kommune ser noe eller vesentlig dårligere ut i 2011 enn i år. Dette er faktisk den virkeligheten som de lever i der ute, og ikke statsrådens virkelighet om at det aldri har vært bevilget mer penger noen gang enn det er til enhver tid. Statsrådens uttalelser om at mange kommuner har levd over evne de siste årene, tror jeg heller ikke stemmer med virkelighetsbildet der ute. Ja, vi er enige om at vi skal ha vi skal ha kriterier for hvordan vi skal fordele utgiftene. Det tror jeg ingen er uenig i. Spørsmålet er jo hvordan og hvilke kriterier som legges til grunn, og ikke minst hvordan disse kriteriene slår ut for den enkelte kommune. Jeg vil derfor spørre om, selv om dere gjemmer dere bak at det er 25 kriterier som ligger til grunn i inntektssystemet, så er det dette ene kriteriet som slår svært uheldig ut. Vil statsråden ta et spesielt initiativ for å se på det kriteriet? Statsråd Navarsete. For det første vil jeg ta avstand fra at jeg har sagt at kommunene har levd over evne. Det har ikke kommet over mine lepper. Tvert om så har jeg i motsetning til enkelte andre partier stor respekt for det lokale selvstyret. Jeg har også sagt at jeg kommer ikke til å høre bebreidelser fra min hånd og fra min munn i forhold til sine disposisjoner, for de skal gjøres lokalt og ikke sentralt. At det aldri har vært løyvd mer penger, det skal jeg stå oppreist på, for det er riktig. Det har heller ikke vært høyere aktivitet. Det har vært 40 000 flere årsverk de siste 5 årene. Jeg skal ikke reflektere over at det var omtrent 1/4 av den aktivitetsveksten i en annen periode, men det skal vi la ligge. Vi gjemmer oss ikke bak kriteriene. Vi har laget et sett kriterier som er utarbeidet av Senter for økonomisk forskning, som skal være mest mulig objektive. Det er ikke politisk anlagt, men de viser sammenhengene mellom hva det koster å drive eldreomsorg, barnehager, skoler i den enkelte kommune, og hvorfor det varierer med utgiftsbehovet fra kommune til kommune.